Cirka 5 måneder etter vi la moderskipet på is, fikk jeg lyst til å komponere igjen. Da lagde jeg 5 låter på 5 dager. Jeg komponerte på nye instrument, jeg har et Philips-orgel. Jeg har en Mellotron, en Fender Jaguar fra 1963, jeg bruker Elbass, og så programmerer jeg beats for første gang. Det er 5 nye vinkler å angripe musikken på. Jeg likte det veldig godt. Det var nytt, det var fresh, det føltes som jeg fant en plass hvor det lå en haug med nye låter som bare hang der og bare plukket de ned. Alt gikk litt på skinn igjen, det var liksom enkelt, og jeg ble litt overtroisk og hang meg opp i den der 5 gangen. Jeg legger meg jo tidlig, står opp tidlig, komponerer med helt rent hoved, 5. Jeg ville at hver låt skulle ha 5 tema. Det nye tekstuniverset har 5 karakterer. Vi setter sammen nytt band på 5. 5 mann i crewet. Du får litt sånn tvangstanker om at alt skal gå opp i 5. You can do it. Men jeg merkte jo på prosessen at jeg får det ikke til å gå opp. Jeg brukte jo mange flere instrument enn 5 da etter hvert. Så det ble unaturlig at alle låtene skulle ha 5 tema. Det ble liksom tvunget på plass og gikk bort ifra den ideen. Så den nye låten, Regnbuen, treffer seg ikke lenger. Den har bare 4 tema. Det er plenty, jeg synes det låter kanon.